Har du noen markers? Jep, 500 meter bort. Vi må gå gjennom her, tror jeg. Hvor er vi gjennom? Vi er der. Ja, vi må bare følge Solomon Road. Bare komme oss opp på veien. Ja. Ok, vi tar den der. Jeg tror vi bare må... Oi, ja. Ring. Her så han har gjort. Prøv... Og her, vi kommer opp bort der. Ja, ja. Ah, kult. Jeg trodde jeg var over også, at vi liksom fikk en ny quest på en annen update-type greie. Men det var det jo ikke. Nei, skal vi... her kan vi gå opp ut. Bare så vi kommer oss på veien, for vi skal på veien et godt stykke. Ah, han måtte bare stoppe å kjøpe. Går vi rundt, så langt unna? Bare følg veien, så skal jeg ligge opp med veien til slutt. Veien bøyer tilbake. Her er jo en Fate of Roshi-kompanen, vet du. Mm. Og noen som har krasjet her, faktisk. What's this all about? Nylig også, brent fortsatt. Nylig også, sa du ut som. Ja, akkurat. Laboratory atmosphere unstable. Ok, her er plass. Complete. Follow the tracks that lead from the area. Her. Ja, den. Nei, sorry. Jeg så bare en sånn her... Hasley Lovecraft Cold One, du da. Vent. Ser du tracksene nett der? Ja. Du har en sånn tur. Nå kommer det en agro på meg. Ja, vet du. Ta. Jeg var noe her. Rekket. Jeg har noe drept... Oi! Her! Jeg har ikke så snart det er dette her. Nå må du miste den. Jeg har pointet å gjøre noe. Sånn. Faen, det hang seg til meg. Nei, han er bare... Sånn, der. Å, herregud! Follow the trail of Guardian. Vent litt, nå har vi fått sånn snail-greier, sånn. Follow the trail of the Guardian. Ok, skjønner vi. Trail på sted. Vi drepte den i trappa. Hæ? Ja. Skjer ikke noen trail her? Nei, men vi skulle follow the Guardian. Hvem faen er det Guardian? Ja, det var han jo nettopp drept. Follow the trail of the Guardian, står det. Ja. Vi skal følge sporet etter han. Ja, for det legget sånn dritmyt om meg at jeg vet ikke. Men jeg regner med kanskje han gikk nedover, kanskje? Ja, out rundt kanskje det, men det skjer liksom ikke noe for spor. Altså. Her er jo... Nå er vi jo tilbake der han filmet og sånn. Eller første gangen, når han var hatt med brygga. Det er jo her vi er nå. Ok. Skjønner. Faen. Jeg må bare ferdig til å skrive hennes. Ah, jeg tror vi... Hvertfall nok har på meg. Ja, tar til denne her som jeg ikke har sett før. Nei, den vanen der, for faen. Hva er den for noe? Jeg vet ikke. Nei, det er så mye folk her. Hvor er det investigator-skjøpet?
hos Van, din her. For han må jo ha gjemt seg i noe skogholdt av noe slag. Ja, men jeg synes jeg får noe på noe kveld, så synes jeg det er så jævlig rart at det ikke er vanlig å få spor til noe plass, synes jeg. Ja. Jeg vet ikke, alle de drepte folkene her da. Som går oppå der. Eller er det et annet mission? Det er rart at vi ser dem. Mm. Det virker som at de leder inn. For her er masse Orochi-folk som bare ligger strøtt, liksom. Ja, ok. Det er kanskje det jeg tror, eller? Ser litt sånn ut. Det ser mer ut som at det leder den veien vi kom fra. Ja. Fordi er de her infektet folkene som har spist dem som ikke er infektet, tror jeg selv. Ja. Ja, da følger vi med bare tilbake. For at han må lukke i noe gress og skog og noe slag. Ja, det er bare... Her også ligger det jo flere folk strød. Ja. Her borti. Må vi bare prøve å gå han rundt og rundt. Jeg tror kanskje hvis vi følger dem her, så kommer vi dit. Kanskje. Det er ingen som ligger døende der. Nei, men jeg tenker at kanskje han har en hule eller noe sånt der. Her er det noen folk borti bare. Ja, det er... Jeg tror vi er for langt borti, jeg tror vi er ferdig borti, altså. Fader også. For at plutselig så fikk jeg ut deg til å skjøte eller noen ting, vet du. Og så plutselig så var du der og så tok du. Ja, det står liksom, jeg fikk opp... Kanskje vi skal følge trailen tilbake? Ja, men det er jo ikke noe form for trail anywhere, liksom. Det er jo ikke noe trails, noe tracks, og... Det er jo ikke noe følg. Kanskje den bare utla seg for oss. Faen, sur han. Trykk på den, sånn. The Guardian seems to be hunting an area. I'll shut the video, follow the trail of the Guardian to find out where... What is attracting them to this area. Ok. Kanskje du har rett da. Kanskje det er det der like han. Ja, vi kan jo... Vi har noe ikke så mye annet valg da. Ja, det er så rart at du... Fuck. Kanskje det er den Orochi-bilen her som attracter... Som attracter den hit. Den krasja greien. Jeg får ikke noe... Ok, ja, for at det som blir rart også, liksom, det er jo det at... Det slutter jo like an, skal vi se, her bortover. Så går like an ned igjen hit, ikke sant? Den bilen her. Fader da. Her er jeg møtt. Dønn. Dønn. For nå går de andre veien. Ja. Da er ikke ferdig tilbake til en construction-siten som vi så. De holdt på å skrive ut på masse sånne folk ut. Det er jo dit vi skal ha, så klart. Oi. Åh, sjekker jeg. Det er et bur, men du er det. Der. Åh. Examine holder. Oi. Ok. Skikkelig hent lighteren på. Thank you.
vi si. Oi. Hei. Dick Fox. Kom. Kom, kom, skal vi drepe? Survive the battle. Ok, det er... Ok, Orochi Guards nevner på vår side i hvert fall. Ok, så vi skal ta ut Guardiansen. Kan ikke gå bare dritnemmer, for da blir vi screws. Nice. Nei, men dette her er jo ganske greit, bare ikke stå i vulkan tingen, så... Kjipt å være melee når... Alt der. Oh, fuck me! Fuck me! Men slitt. Not like this, no! Å, de er en boss. Selvsagt er noen boss. Follow the pack. Takk. Ja, kanskje vi får med oss hun... Ja, hun er nå på samme... Jeg visste den, her. Spurte om jeg ville bli med. Jeg skulle til å si... prøve å invite deg, prøve å treffe deg, sånn, skal vi se. Sånn, da venter jeg på en hule utgangen, inngangen. Eller egentlig så ikke han måler seg. Nå var vi veldig lav. Altså, enter the Guardians Cave? Ja, jeg har kjempelyst. Ja. Ikke noe redd for dere han der, jeg. Nei, sant. Jeg har satt et lite stykke, ja. Er Rune på inn, da? Jo. Jeg sitter her først og helt bra. Ja, nei, jeg vant til shit på at det går bra. Nei, jeg bare... Jo, ja, men du var bare så still at jeg bare faen jeg. Jeg sitter ikke her og måper, nei. Den, ok, kick ass. Kick ass. Åh, den, ok. Gikk noe på deg, i hvert fall. Ja, det er kult. Samt ut du snitt med seg. Ikke så gikk ut da, sikkert. Og det, ah, de teleportet. Vent, da, vent, de teleportet opp en annen plass. Der. Her, bak oss, der. Der kommer den, ja. Nei, den er så liten. Ja. Da tror vi det er sikkert flere små, men vi må ta ut kjapt, så vi bare gjør det. Ja, men jeg vet ikke. Sånn her.
her og fått noe gøyre på. Forsvann dem. Ok, hva er det som står oppe her? Hva er det? Det kommer sikkert... Der, hva er det? Wow! Virker som vi får det i runda. Nei, må inn her, vet du, for å slåss. Får den opp igjen der? Ja. Ok, nå er det sikkert en ny runde med sånne små skittonger. Nå kjenner jeg. Sånn. Nei, faen, tror jeg. Ja, forsøk. Der forsvann den. Okay. Alright. Yeah. Æsj, det er bare drypp filt ned fra taket, faktisk. Nei, du må gjøre mye skade nå, for jeg kan ikke gå så mye inn her, på grunn av at jeg er mye lengt. Eller det gjør ikke så mye lengt. Healer. Ja, bare healer. Ja, tro meg. Åh, snart får jeg Gud opp ut av ringen. Sier huset som styrer. Der, ny runde. Vi kan bare stå her og vente på det, slik sikkert at de kommer. Nei, de stiller seg opp, ok. Leader. The cave of the Russian chase. Tørs jeg... Ja, det må være her. Jeg regner med. Gå rundt. Jeg har lyst til å gå i retrit når jeg hater den. Nei. Use the Russian table. Hæ? Vent litt da. Ja, ja, jeg ser gjennom meg. Der, sender vi bort. Ser du at den har sabotage? Nei, det er jo den vi har nå. 4, 1 og 4, fy faen. Nå skal vi jo gå til Orochi enchantment. Send report. Gå til den campen, ja. Done.